at du kjøper en ny bil, og lykke til. Takk, takk. Hva sier de rødt og hvite? Hæ? Knaller du med hvite felger? Det holder ikke bare med et strøk lakk på bilen her. Jeg skal ikke lure dere. Det noe småfeil. Hvordan feil da? Ja, blant annet så har bakskjermen litt løs. Så sånn ligger bak. Det så som sommer? Ja, ja, det fikser vi. Det fikser vi. No problems. Ja, vil du ikke ta en prøvetur først da, Doffer? Nei, da jeg prøvekjørte den forrige gang jeg så på den. Hæ? Knallrøva med hvite felger. Tøft! Knallrøva med hvite felger? Det ikke dum, skjønner du? Dum, nei. Det jo jævla flott. Studebeke, det Jeg lurer på hva som stiller her med den kjæren. Det skal vi nok finne ut. Løs på en kjøretur, kanskje? Jeg vil ikke kjøsse meg røda, vel? Jo, ja. Hvis du blir med til kjæra, så skal jeg kjøsse deg både her og der. Hør på Marlon Brando. Plager han deg, Grete? Plager meg, nei? Men han prøver seg, stakkars. Ja, så greit. Du legger han på jenta mi, det. Du får virkelig unnskyld, altså. Jeg visste ikke at det var jenta di her, vet du. Og det visste jeg, så hadde jeg aldri gjort det, vet du. Nei, men du har gjort det, gutten min. Knut! Nei, nå faen, da! Hva de gjør med Doffen, da? Faen, nå den virkelig greit. Det kommer da, folkens. Slipp meg! Hvis du vil slåss, så prøv deg på meg. Nei, men er det ikke rockestjerne han fikk selv? Ta med trynet ditt og dra deg bort. Ok, folkens, nå slapper vi av litt. Få bort den der, da. Skal du ha juling du også, eller? Ikke noe bråk, sa jeg. Nå bråk det bare land. Hold kjeft, du, da! Han skal vel faen ikke slippe så lett, vel? Doffen er kameraten vår, dere får faen ikke røve den. Slapp av du, da. Jasse, gutt, tenkte jeg akkurat så jeg vil med. Dere holder kjeft, i hvert fall. Pass deg av! Fy faen. Jeg tar deg alene. Kom igjen. Slipp for faen! Sving til høyre opp til veien der da! Men gi på litt kul da, i hvert fall vekk herfra! Vink til høyre! Slipp din stup!